For å lage en tabell i Word kan jeg starte med å gå til kategorien Sett inn, velge tabell, og ved å peke på de ulike valgene på toppen får en forhåndsvisning av hvor stor tabellen kommer til å bli. Så for eksempel skrive inn hva som skal være overskrifter. Dersom jeg har behov for å sette inn en ny rad eller kolonne, tilfellet her vil jeg ha en ny kolonne mellom etternavn og sted, så kan jeg gjøre det ved å peke på topplinja over øverste rad, klikke plussen, så lages det en ny kolonne. Så lenge markøren står i tabellen, så har vi tilgang til tabellverktøy oppe til høyre. På kategorien utforming så er det et sett med tabellstiler. Du kan velge et utseende for tabellen. Og til venstre på samme kategori så er det avmerkningsbokser i forhold til hva tabellen skal ha. Om det er noe spesielt med første kolonne som stort sett medfører fetskrift, som jeg kanskje ikke ønsker å ha radstriper. På kategorien oppsett så finner vi her valgene for å slette rader og kolonner, sette inn rader og kolonner over og under eller venstre og høyre. Vi kan slå sammen celler og dele celler. I gruppen justering har vi valg for å justere teksten innenfor celler som er for eksempel høyere enn en linje.